vi sier at vi liksom rockestjerner, og hvis du en rockestjerne, så må du komme ut med noe nytt innimellom, og du nødt til å holde det relevant. Og du skal ikke pøse ut med bare masse nyheter, eller? Fordi da, da blir det ikke kvalitet til det du holder på med. Nei, nei. Så vi må bare passe på å holde oss relevant og oppdatere oss. Og vi skal jo være first movers, ikke sant? Så vi skal jo skape nye konsept. Så vi skal jo ikke bare sette i gang med ting som allerede etablert i bybildet. Vi må jo finne på nye ting. Denne podcasten sponset av Firi. Kjøp krypto, trygt og enkelt på en norsk børs. Bruk koden IMPRESSIONS og få opp til 265 kroner i krypto i belønning. Da vi tilbake med en ny episode av IMPRESSIONS Pod, og i dag har vi med oss Robert Holand. Velkommen til oss. Tusen takk. 48 år fra Trondheim, men bodd stor del av livet i Oslo og rundt om i verden, og nå hotelldirektør på, det jeg vil si et av de desidert feteste hotellene i Norge, The Thief. Mhm. Du sikkert enig i det. Veldig. Ja. Men det det også. Ja. Det ikke mange som kan matche seg med The Thief, både på liksom look og dette her, men også på location. Mm. Den vanskelig å toppe den location der. Ja, en ganske unik location nede på Tjuvholmen. Ja. Ytterst på Tjuvholmen. Ja. Du har hatt en ganske lang hotellreise. Du har jo vært innom flere, så lenge vi har kjent hverandre, så har du vært innom to hoteller i Oslo. Mm. Et på Karl Johan og et rett med Operan og Nord The Thief. Mm. Kan du fortelle deg kjapt om på en måte din reise og hvorfor du kom inn i hotellbransjen? Ja, den er jo lang nå da. Ikke for at jeg er så veldig gammel, men mest for at jeg startet veldig tidlig. Ja. Nei, jeg startet allerede, jeg var 15 år. Jeg gikk på skole og begynte en ekstra jobb som kaffeskjenker på et hotell i Trondheim. Ja. Og det ga meg liksom en følelse som var veldig, hva skal jeg si, det ga meg veldig mye da, å være en del av et stort team. Mm. Selv om ansvaret mitt var å passe på at folk hadde nok kaffe i koppen, så var det et ansvar som jeg tok veldig alvorlig, og ja. Følte at jeg var en del av noe større da. Mm. Og det å gi service og kunne skape litt sånn hverdagsmagi til gjester, det fant jeg tidlig ut var noe som jeg satt på veldig stor pris på. Mm. Og så var det liksom, det ga meg også noe som var veldig unikt, og det det her med når man i et team da, mm. så ser man hvor den der kaffeskjenkeren som jeg var, hvor viktig rolle jeg egentlig hadde. Mm. Og det samspillet mellom kjøkken og oppvask og servitører og bartender og sånne ting. Og at alle var like viktige da. Mm. Og at vi som et team var som et orkester som spilte en symfoni, og tok det bort en av de personene, så funket det ikke. Nei. Og det tror jeg liksom derfor jeg også har så ekstremt stor respekt for alle på gulvet. Mm. For jeg har vært i alle de delene selv, ikke sant? Jeg har sett hvordan det funker, og jobbet som bartender og servitør og kaffeskjenker. Mm. Så det ga meg veldig mye da. Så jeg startet allerede der og fikk da det her suget etter å være vertskap og gi service og være en del av noe litt større. Ja. Så da bestemte jeg meg for å endre på studievalget og gikk det fra markedsføring over til servitør. Ja. Og det å jobbe på hotell og drive med service, det var det jeg skulle. Så da ble det det, og så var det hovmester og restaurantsjef og assisterende direktør, eller F&B-sjef, assisterende direktør og til slutt direktør da. Så, ja. Og det besitt, ja, jeg var 18 år da jeg bestemte meg for at jeg skulle bli direktør. Ja, det er det. Ja. Ja. Så da hadde jeg et mål. Ja, men det var det. Så vi kjørte på. Nå ble du direktør første gang da? Hvor lang tid tok det? I Stavanger var første hotellet mitt hvor jeg ble direktør, og det var i 2009 da, så noen år siden, så da var jeg vel rundt 30 da. Ja, 12 år, stikker matten helt. Hvilket hotell var det? Radisson Blue Royal Hotel i Stavanger. Åja, ja, det rett med vannet. Ja, nei, det er Atlantic. Det er Atlantic? Det er litt lenger opp i bakken. Ja, stemmer det. Ja, ja, ja. Ja, det er ikke dårlig. Mm. Det er ikke dårlig. Altså, du har vært også nede i Europa på flere hoteller der. Ja, jeg studerte litt i New York, og så smikket jeg da i Europa, men ja, vi prøver det. Amerika. Ja, nei, jeg jobber da i Irland ja. Som hotelldirektør for et spa-hotell der, og så i Slovakia, i Bratislava. Ja. Og studerte da i New York litt, ja.
Hva vil du si er liksom forskjellen på, er det store forskjeller på hotellkulturen i USA og Europa og Norge? Ja, altså det er en helt annen servicegrad. Ja. Og det er jo en annen kultur og en annen mentalitet. Ja. Irland for eksempel var det jo en tid hvor hele landet var på vei til å gå konkurs. Det var jo liksom finanskrise. Ja, stemmer. Hvorpå du hadde en ekstremt høy arbeidsledighet, så folk var redd for jobben sin. Noe som gjorde at de yta veldig mye mer da. Så det var jo det var et veldig høyt servicenivå. Mm. Mens da i andre deler av Europa hvor jeg har vært, hvor service ikke er så viktig, fordi de skjønner at det er viktig i forhold til det med å ta vare på gjester, men de har det ikke i seg. De har ikke den her smittende latteren og smilet og, det er liksom ikke det som de er kjent for. Nei. Så det er ganske krevende å komme fra et sted i Irland hvor folk virkelig brant for å gi bra service, og så kom til et sted hvor det her med å smile ikke var en del av hverdagen. Så det er store forskjeller. Ja, vi smiler ikke til gjesten. Nei, det er ikke så nødvendig. Eller til gjestene så kan vi klistre på et smil, men ja. Sånn, ellers sånn internt på kjøkkenet og bak i korridorene, så var det ikke så viktig å ta vare på hverandre. Da. Nei. Så det var en stor overgang for min del, så mye å ta tak i der. Ja. Hvordan er det i USA? Det er jo ofte, det er jo kjent for kanskje god service eller litt overkill der igjen. Ja. Men, nei, det er veldig annerledes. Så der, men det er også mye mer fremoverlent og mye mer proaktiv, ja, enn hva vi er i Europa. Mm. Så det er en helt annen kultur igjen. Så, ja. Og de er glad i mennesker. Ja, ja. Ja, der er det mye smil og ja, det er mye latter og, men der er det jo tipping culture også er jo high. Så det er liksom, du blir jo veldig, du får direkte feedback fra markedet på en måte, ja, på innsatsen din. Du har jo vært tre hoteller nå i Choice-kjeden. Det var det på Karl Johan, og så var det ved Operan. Hva heter det? Det var Clarion Hotel Oslo i Bjørvika. Det var du med å åpne også, det forrige også. Mm. Og nå er du på The Thief. Det har jo vært åpnet 11 år, hvis jeg ikke tar helt feil. Hvordan er det å gå fra på en måte de hotellene? Det første, det var jo kanskje der vi hadde mest kontakt i Karl Johan. Det var jo, sånn som jeg husker det, veldig rettet mot kreative folk, mye musikere og denne type ting. Hvordan vil du på en måte beskrive The Thief inn i denne balletten her? Nei, det er klart, de var jo en egen standing i markedet. De har gjort en enormt bra jobb der helt fra starten av med merkevarebygging og skape en identitet. Og det er jo viktig for oss nå å forvalte da, og utvikle videre. Ja. Men det er klart, uansett hva du driver da, om det er et budsjetthotell, eller om det er et hotell på fjellet, eller om det er et city center luxury hotell, så spiller det ikke stor rolle. Det du jobber med er jo mennesker. Ja. Du skal ta vare på mennesker, både kollegaer, men også gjester. Og da spiller det egentlig ikke rolle hvilken profil er på huset. Nei. Men det er jo enorme forskjeller på de ulike hotellene jeg har drevet, men hjertet av det vi driver med er jo mennesker. Så da tilpasser man jo seg. Så av og til går man i jeans da, hvis man skal jobbe på, ja, på et litt mer hipt og kult hotell, og av og til går man i blådress. Så ja, det varierer jo litt utifra hvilken profil det er på hotellet. Ja, for nå er det litt mer dress. Nå er det, ja. Jeg ble intervjuet i en avis her og sa at Norges rockestjerne, ja, i hotellverden. Og da tenkte jeg, faen, må begynne å gå med skinnjakke på jobb. Men det hadde vært kult da, jeg liker det. Men, ja, men vi har jo en viss stil selvfølgelig, men, ja, men vi må jo også passe på at vi holder oss relevant og er moderne da, at vi ikke bare faller i en sånn typisk hotellverden. Vi sier at vi ikke er et hotell. Vi er så mye mer enn det, og vi selger ikke hotellrom. Vi selger følelser og opplevelser. Ja. Og da må man holde seg relevant da, og gjøre nye ting. Så kanskje der man alltid gikk i slips og mørkt dress, kanskje vi skal tørre opp oss en grå dress da, og sånn som i dag. Ja. Og kanskje dra frem skinnjakka hvis det passer. Ja. Kan du på en måte, med Thief, kan du beskrive på en måte hovedelementer som definerer The Thief sin identitet? Altså det er jo en viss stil og design som identifiserer. Vi har jo et DNA der som er veldig spesielt, og som vi nå som vi skal pusse opp og gå inn i en oppgradering av huset, så må vi jo passe på at vi beholder det. For det er jo noe som vi har bygd opp over lang tid.
Men det klart, vi skal dra frem noe som, som virkelig beskriver The Thief, så det jo stilen vi har på huset. Ja. Da ser jeg ikke bare designet, men det stilen og måten vi håndterer gjester på, måten vi serverer dem på, måten vi gir service, måten vi rekrutterer på, måten vi lager nye konsepter. Altså det alt med den stilen som vi gjør det på er liksom det som identifiserer The Thief. Ja. Mm. Når du sier at dere skal pusse opp, hva skal dere pusse opp da? Alt. Alt? Ja, totalrenovering. Ja, det for så vidt det. Vi skal jo ikke snakke så mye om det nå, for det mye som hemmelig der. Men, ja. Men vi skal fremstå i ny drakt. Ja. Men, og samtidig da, ta vare på identiteten til The Thief. Så ja. At du skal komme inn på The Thief og se og føle at her har det vært en endring. Mm. Du skal også kjenne igjen Thief-DNA da. Ja, det er viktig. Det er en balanskunst det der. Ja, det er derfor vi har gode arkitekter og interiørdesignere. Ja, jeg ser den. Det leder jo inn til litt neste spørsmål egentlig, men når The Thief ble lansert, så husker jeg det var veldig fancy. Det er liksom the new kid on the block, eller hva du skal kalle det. Da hadde også, jeg husker at Justin Bieber bodde der, kom med båt og ditt og datt. Så det er litt sånn her veldig, en veldig cool vibe. Du har jo på en måte nyhetens verdi. Nå har du jo en del nye hoteller som har åpnet i Oslo og sånn der, som har på en måte den her nyhetsverdien, eller hva du skal kalle det. Hvordan holder man på en måte attraktiviteten oppe på et sånn type hotell over lang tid, nå når det 11 år gamle og sånn? Ja. Ja, det jo ikke lett, men det kanskje derfor de har satt meg i en rolle da. Ja, det mulig. Ja, kanskje. Nei, jeg tror, altså vi sier at vi litt sånn rockestjerner, sant? Ja. Og hvis du en rockestjerne, så må du komme ut med noe nytt innimellom, ja. Og du er nødt til å holde deg relevant. Mm. Og du skal ikke pøse ut med bare masse nyheter, eller? Fordi da blir det ikke kvalitet til det du holder på med. Nei. Så vi må bare passe på å holde oss relevant og oppdatere oss. Og vi skal være, hva skal jeg si, first movers, ikke sant? Mm. Så vi skal jo skape nye konsept. Vi skal jo ikke begynne med skal ikke si, skal passe på ikke ta noen konsepter noen konkurrenter holder på med nå, men det jo ikke noe, altså vi skal jo ikke bare sette i gang med ting som allerede er etablert i bybildet. Vi må jo finne på nye ting. Ja, vi får ikke et gamingrom hos dere liksom. Nei, ikke nødvendigvis. Nei. Nei, det har noen andre som gjør, så da kan vi finne på andre ting. Ja, ja. Men, tror du du kommer til å få, du hadde jo litt på det på Karl Johan, litt sånn der hva skal du kalle det, typerom eller sånn. Tror du du kommer til å lansere det på det type? Eller? Ja, så vi lagde jo musikkstudio, rom med musikkstudio, hvor artister kunne spille inn en demo eller sånne ting, og det var jo veldig, veldig riktig i det formatet og med den profilen det hotellet hadde. Men det er ikke nødvendigvis det vi kommer til å lansere på det type. Nei. Men jeg er veldig sugen egentlig på å gjøre det, fordi jeg synes det er veldig kul greie. Ja. Men da, vi har andre ting vi skal lansere, og mye spennende på tapetet der, så det er bare å følge med. Du har ikke noe juicy til oss nå? Ikke som jeg har lyst til å være. Nei, ikke. Nei, vi får vente. Ja, la oss gjøre det. The Thief, det forbinder jo ofte det med finansfolk og sånn og sånn, og liksom folk som godt gående og ditt og datt. Men hvem vil du si er en typisk gjest på The Thief? Ja, det er stort, altså. Et stort tema. Men det er klart, vi har veldig mye internasjonale gjester da. Ja. Så vi kan jo starte med å si det, at The Thief har en veldig stor andel med internasjonale gjester. Over 50%? Ja, vi er nesten på 70. Åja, såpass. Ja. Så, og det det mye amerikanere, mye Midtøsten, UK og en del andre plasser i Europa selvfølgelig, og verden. Men en typisk Thief-gjest er en som er vant å reise, som har vært mye på hotell før, som er kvalitetsbevisst, og som er opptatt av god og varm service. Det er det som kjennetegner. Om det da et kjærestepar som har spart opp litt penger for å besøke oss, eller om det noen fra Dubai som hele tiden bor på luksushoteller, det varierer. Men vi har litt av alt. Ja. Men liksom, skal du liksom dra alle over en kamp, så det at de reisevante gjester da, som er opptatt av kvalitet. Ja, skjønner. For hvor mange rom det på det, Thief? 114. Ja, det såpass, ja.
Mm. Det er en god del av plass til mye folk. Ja, helt nydelig. Ja, man passer på å ikke bli for stort, vet du. Nei, du skal holde den kvaliteten. Hva er for stort? Nei, det varierer jo, men ting er at det større, det flere rom du har, så må også resten av huset stå i stil. Mm. Så da må du ha nok heiskapasitet, du har nok frokostkapasitet, nok spa-plasser. Mm. Så de tingene må henge ihop da. Ja. Og, så det er ingen, ikke noe fasitsvar på hva som akkurat perfekt, men resten av huset må også må stå i stil. Ja. Ja. Vi har jo, dere har jo en veldig velutviklet spa-avdeling, mm. må jeg jo si, og det er kanskje en av de, i alle fall en av de beste i Oslo by. Mm. Du har jo Faris Bad og disse her, men de ligger jo et stykke utenfor. Mm. Og viktigere, tenker du at liksom spa-avdelingen, den der velvære aspektet har vært for suksessen til det TIF? Ja, jeg tror at folk søker jo opplevelser, mm. og da bo på et hotell som har mer content, mer ting som du kan fylle hverdagen din med når du bor der, har en positiv, altså har noe positivt med seg. Mm. Og det å pakettere, ikke sant, at du skal ikke bare bo, du skal jo spise og drikke og oppleve rooftop og oppleve spa. Og, mm. Det er mange ting du kan oppleve på et hotell, så det har stor betydning. Ja. Og så er det litt med den profilen vi har med at vi ligger jo rett ved sjøen, mm. og det er veldig stille og rolig, det er jo ikke noe trafikk ute på Holmen der. Nei, nei. Så det er ikke noe trikk heller. Så det er ganske rolig da, og det vi ønsker at det skal være en sånn veldig behagelig, rolig følelse. Mm. Og da ha et spa tilknyttet av det, makes sense. Ja, jeg ser den. Du har jo åpenbart en ledelsesfilosofi som funker, for du har jo vært på veldig mange hoteller og gjør det bra. Mm. Hva vil du si er på en måte dine viktigste kvaliteter for at du har hatt den suksessen du har hatt som leder? Ja, det er flere ting, men lidenskap er viktig for meg i egentlig alt vi gjør da. Ja. Men for meg, så hvis jeg ikke hadde lidenskap til bransjen, mm. så tror jeg det har vært vanskelig å oppnå den suksessen. Ja. Og så er det her med medmenneskelighet, og å være glad i mennesker. Ja. Være glad i å ta vare på gjester, ta vare på ansatte. Mm. Det er kanskje den aller viktigste tingen for meg da. Ja. Mm. Det, når vi bodde på den der Karl Johan gjorde det, eller, mm. så husker jeg, det var en sånn ting jeg beit meg merke med det. Mm. Men veldig ofte så møtte vi det. Ja. Og det er jo på noen andre hoteller, du er jo du er ikke snøring på hvem som er hotellsjefen liksom. Nei. Så du var veldig, alltid veldig hands on eller sånn der, du var liksom til stede da. Ja, synlighet er viktig. Ja. Og bruke mye tid ut blant der faktisk gjester og ansatte er, det er viktig ja. For min del. Ja. Det er da du får med deg hva som foregår, og hva som funker og ikke funker, og liksom du får litt fingeren på pulsen da. Ja. Og så er det jo hyggelig å møte folk. Ja. Ja. Ikke bare sitte på kontoret. Ja, og det har man mulighet til å gjøre, å sitte og pushe rapporter og ja. Fylle inn noen skjemaer, det er mye av det, men... Ja. Vi er jo i en bransje som vi lever av mennesker da. Ja. Så da er det litt greit å være der de er. Dette kan jeg tenke er litt interessant med hotellbransjen, for disse her sjefene, du har jo, det er jo Petter og den gjengen som er sjefen, og så har du jo han der, Torgeir Silseth. Ja, Silseth. Han er mm. sikkert kjempegod på en tall, virker det som, i alle fall når du leser om han i avisa. Mm. Men når du sender rapporter til han, så skriver du liksom, vi har så og så mange bookinger, vi har så mye penger inn, og ditt og datt. Mm. Det er litt vanskelig å lese gjennom disse rapportene, liksom, at alle gjestene trivdes. Eller sånn der, hvordan får du liksom kommunisert på en måte tilfredshet? Ja, men det er mange måltall da, som vi blir målt på. Ja. Men kanskje det aller viktigste er jo det du nå sier, det er jo gjesten i sentrum her. Ja. Og vi har jo, vi blir målt på forskjellige ting, og det her med mennesker er mm. det vi blir målt mest på, det er jo tilfredsheten til de ansatte og tilfredsheten til gjester. Ja. Hvis det ikke funker, så hjelper jo lite at vi tar og putter masse penger eller får mye profit inn. Ja. Smaker ikke like godt av denne profiten hvis de ansatte ikke har det bra, eller gjestene er misfornøyd. Ja. Så tror jeg liksom at det er vanskelig å få profit også, hvis de ansatte ja. Ikke er fornøyd. Det er midlertidig. Og, ja, det er akkurat det. Det stryper ja. Fort da. Ja. Men vi sjekker jo tilfredshet hver gang en gjest sjekker ut, så når du sjekker ut så får du en mail med et skjema og du kan fylle ut. Ja. Og det er jo, det har jo alle lederne over meg også tilgang til å se på da. Ja.
Så det blir jo målt på daglig. Ja, daglig, ja. Ja, altså, man kan se resultatet time for time, ja. Men, eller minutt for minutt, hvis man vil. Det er real time, men det er klart, de leser jo ikke de rapportene daglig for mitt hotell spesifikt. Han har jo 240 andre hotell å følge med på. Ja, en annen lise. Ja, så, men det er klart, det er en viktig del av rapporteringspakken, da. Ja, det er det. Mm. Jeg skjønner. Du har jo nevnt lidenskap. Mm. Hvilken andre type kvalitet og tenker du trengs for å være en god hotellsjef? Ja, lidenskap og det her med å være flink med mennesker, det er absolutt viktig, men det er så mange andre skills du må ha da. Mm. Smart å være analytisk og være god strategisk og være flink til å være organisert og sånne ting. Men det å lede andre mennesker, det å se de ansatte, Og ha lyst og evne til å utvikle de videre, det er essensielt, mener jeg. Ja. Så det er superbra å være en god strateg og flink til å analysere tall, men det å få dine ansatte frem i lyset, se de og være med å utvikle de, det er essensielt. Ja. Mm. Hva vil du tenke deg er liksom gode råd til folk som ønsker å gå samme veien som du har gått? Jeg velg en god leder først og fremst. Velg en god leder. Ja. Det er klart det er vanskelig å gjøre da, for du vet jo ikke det før du besøker på jobben. Men nesten sånn at hvis det ikke er bra arbeidsmiljø og du ikke har en god leder, så gå videre. Ja. Men for å komme seg inn i bransjen, så må du være nysgjerrig altså. Og være litt proaktiv. Ikke tro at bare ting kommer til deg. Du må jobbe litt for ting. Så vær proaktiv, nysgjerrig, les og lær, og prøv og feil, og kjør på. Det er da du kommer en vei da. Det er da du blir lagt merke til, og det er da du får resultat, og det er da en bra leder vil ta vare på deg og utvikle deg videre. Thief har jo en unik posisjon. Det er jo på sosiale medier og sånn her. Men har dere noen spesielle tanker rundt hvordan dere jobber med markedsføring? Nå sier du jo at 70% av gjestene kommer fra utlandet. Det er jo veldig interessant i seg selv. Men hvordan jobber Thief med marketing? Ja, altså der har vi jo en ganske klar strategi som vi har hatt fra start av, med at vi gjør ikke annonsering. Nei. I tradisjonell fysisk format. Vi annonserer ikke i aviser eller magasiner, og den typen markedsføring vi gjør er å reise rundt, og spesielt internasjonalt, da, det makes sense å gjøre det. Akkurat nå så er vår director of sales i Dubai, og det er viktig for oss. Vi har et stort behov for å ut og presentere Oslo som destinasjon. Vi sier at det er en destinasjon i seg selv, men det er klart at vi selger Oslo som destinasjon, og vi selger vårt eget hotellprodukt, og det gjør vi ved å være ut og besøke agenter og reisebyrå og i ulike land. Det er markedene, det er de viktige markedene for oss. Så det er liksom den viktigste biten. Og så er jo sosiale medier jo selvfølgelig viktig, og vi bruker mye tid og ressurser på det, men det er jo mest som en branding da. Vi snakker jo ikke om noen priser eller noen kampanjer eller noe ting der. Nei. Det er ren branding liksom. Vi snakket til innledningsvis om at vi selger ikke hotellrom. Vi selger følelser og opplevelser, og det er det man ser på vår Instagram for eksempel da. Når du åpner Instagramen og går inn på vår profil, så er det er følelser og opplevelser du ser der. For følelser og opplevelser. Jeg ble fridde på det. Det var fullt av følelser og opplevelser. Ja, det vil jeg jo si. Ja, det var, jeg spørs jo hva vedkommende sa, men, ja, hun sa ja da, så det var flaks. Vi er fremdeles gift, så da var det bare gode følelser. Ja, foreløpig bare gode minner fra det Thief. Ja, veldig gode minner fra det Thief. Det er bra altså. Nei, det var i korona i tillegg. Så det var, jeg kom inn på det Thief og tenkte det, nå knuser vi bare det her. Og det er jo litt tilbake til den der, hvem er gjesten på The Thief? Vi har jo ikke få
som frier. Ja, det mange som gjør det. Ja, vi har det. Ja, okay. Det er klart, det jo et hotell som du tar deg råd til å bo på når du skal gjøre noe spesielt. Da. Ja. Når det skal være en spesiell anledning. Og det å fri jo en relativt spesiell anledning. Ja, så, planen bare å gjøre det en gang. Så. Det veldig kjekt, kjekt å kunne gjøre det. Nei, det var veldig fint. Altså. Det var veldig fint. Altså. Vi, ja, ja, men det var veldig bra. Altså. Det var, jeg skulle egentlig ut av landet, var planen. Altså, men det gikk jo veldig dårlig. Så da var det var et virus som stoppet for det. Stopp for det altså. Men The Thief var meget nydelig å gjøre det på altså. Følte vel at du var litt i utlandet allikevel når du får litt internasjonal vibe der gjør det. Det gjør du absolutt så det er jo en sånn unik det er en unik stemning der også når du går inn i lobbyen og sånn så det litt sånn der ja, det ikke som et vanlig hotell. Nei, det det ikke. Nei, det det ikke. Så har du noen på en måte kampanjer eller noe sånt? Nå prater du om at dere driver jo en del med liksom, det jeg vil kanskje kalle tradisjonell markedsføring da, rundt og prater og mye sånn der. Men har du noen på en måte kampanjer dere har vært godt fornøyd med? Markedskampanjer eller andre typer ting? Ja, alle kampanjene vi har vi med. Det veldig politikers bare suksessrike historier. Nei, ja, det klart vi har sett at det de kampanjene hvor vi paketerer eller hvordan skal jeg si det der vi har innhold som skaper merverdi. Ja. Der gjesten føler at de får noe litt utenom det vanlige. Ja. Det gir gode resultater. Det det folk kjøper mest og, og er mest fornøyd med. Hva snakker vi da? Da det liksom et inngang til spa, massasje og overnatting pluss mat? Ja, for eksempel. Ja. Men det handler jo ikke bare om at det skal være en bra pris. Nei. Det handler jo om at det vi paketerer skaper en, faktisk en verdi. Da. Og at du så kanskje for deg at du skal bare bo to netter på The Thief, og at du kanskje skal i spa. Ja. Men at vi da også paketerer inn afternoon tea eller en champagne-smaking. For at vår sommelier som er en av de beste i Norge by the way, hun har på den fredagen kjører en champagne-smaking som du kan melde deg på at du opplever noe som du virkelig ikke hadde sett for deg og får en litt sånn aha-opplevelse og det skaper en wow-faktor da. Ja. Det de kampanjene som vi ser at vi har størst suksess med da. Ja, det litt interessant for det sikkert det mange av de kampanjene også som du klarer å hente ut mest kroner per gjest også. Ja. For det jo litt sånn, det jo, selv om vi skal alltid lage gode opplevelser, sånn, men det jo et mål å hente ut så mye penger som mulig per hode. Ja, altså det jo naivt at vi skal sitte her og snakke bare om opplevelser, men vi skal jo... Det jo en butikk dette her. Vi jo satt til å gjøre en jobb for å, å sikre at vi gjør en god butikk, ja. Ja. Hvis ikke så... Er det litt vanskelig å pusse opp for x antall titals millioner? Ja, jeg synes det interessant at dere skal pusse opp, for jeg synes og husker at Petter snakker jo ofte om disse her tallene på, men det kan ikke ha vært billig å bygge det liksom, for 11 år siden. Nei. Det må ha vært svindyrt å bygge det. Ja, og, det, og så skal du pusse opp nå. Ja, vi valgte jo fra øverste hylle på absolutt alt. Men det klart, vi må jo pusse, når vi har den profilen da, og tar ut de prisene vi gjør, så må vi også pusse opp før det blir slitt. Ja. Vi kan ikke fylle på bensin på bilen når den helt tom. Nei. Vi må jo virkelig gjøre det nå når, før gjesten merker at det har blitt slitt da. Ja. Så vi tar jo tak nå, så at vi er forberedt på de neste 11 årene, ikke sant? Vi skal drive med den kvaliteten vi gjør. Ja. Nei, det, jeg tror det er smart altså, for det, vi var på, når vi turnerte med en DJ som vi ikke trenger å si navnet på, men det er ikke så kjempehemmelig. Men vi var på et hotell i Bergen som jeg ikke trenger å si navnet på heller, men det heter Hotel Norge. Ja, riktig. Og det var, i alle fall da var vi der oppe, og det var før de pusset opp, når de skulle spille, og da fikk han her DJ'en, han gikk inn i dusjen, og det var liksom det ditt og datt, og da fikk han hele dusjdøra i høyet. Så der, ja. Ikke sant? For den hang ikke på lenger, så det var jo, hele dusjen falt fra hverandre. Men jeg tenkte, det er jo litt på overtid her. Nå er det jo blitt veldig fint der.
det, det har blitt et bra hotell. Ja, det har blitt helt sinnssykt fint, altså. Men det var kanskje litt... Vi var kanskje gått litt over de hele årene. De. Skulle kanskje kneppe det hakket før det dusjdøra falt det. Nei, det var hakket før vi måtte gå på sykehuset, altså. Ja, det var det. Ja, han fikk en liten kul og sånn, altså. Oi, sier du det? Det var litt svibel og skulle spille, men... Det er derfor han går mye med kepsi. Ja, kanskje det var det mye med kepsi. Nei da, men det var... Så det er det. Vi skal unngå sånne ting. Ja, nei, dere er føre var. Vi er føre var, altså. Ja, jeg ser den. Du har veldig mange flinke folk på The Thief som du på en måte overtar når du trer inn i dette her, men du skal sikkert ansette noen nye og få inn flere også. Hvordan velger du på en måte gode og ser deg ut gode folk? Vi ser jo etter folk med riktig holdning. Ja. Så under et intervju så avdekker vi jo holdning ganske raskt. Ja. Og det er veldig viktig. Fordi hvis du er verdens beste bartender, men er en drittsekk da, pardon my French, ja. så har du ikke noe, da er det ikke noe rom for deg hos oss. Nei. Så har du riktig holdning og har lyst til å bli verdens beste bartender, så skal vi hjelpe deg. Og det er den holdningen vi har da, ja. Til at vi kan altså at vi ansetter folk med riktig holdning, og så lærer vi de heller opp. Ja. Men for min del så er noe som vi har sett de siste årene som er liksom litt skummelt, er jo at fagarbeid, altså håndverk, som det å være kokk, servitør, resepsjonist, driver med salg og driver med service, det er håndverk, det er fagarbeid, og det har vi sett at det har blitt litt mindre av i de siste årene da, og det er liksom bekymring vi har, så vi er opptatt av det her med at folk som har fagbrev, og folk som kan faget, og som brenner for faget, at de skal få en plass da. Ja. Så vi må finne en balanse der med at vi ikke, vi skal gi alle en sjanse, men det er også viktig at vi tar vare på de som har tatt en utdannelse, og som virkelig liksom, skal føre faget vårt videre. Ja. Så det er viktig for oss. Er det litt som i fotball dette her, at når du blir på en måte draftet til et nytt hotell, at du plukker med deg et par stjernespillere? Ja, det er naturlig. Altså tror jeg når man bygger nye hoteller som er attraktive, så er det naturlig at det har det er høy interesse da. Ja. Så er det viktig å ikke bare ansette spisser også. Ja. Ikke sant? Vi kan ikke bare ha Ronaldoer på laget som er super profiler. Vi har nødt til noen som passer på Buro. Ja. Så man må finne en balanse. Det er litt som tilbake når jeg var 15 år og opplevde den der symfonien som vi lagde. Det er et orkester. Og alle har sin rolle og har sin kompetanse og har sin de er ekspert på et område, og da, det er viktig at vi finner de da. Bygger et sterkt lag da. Jeg ser den. Men på The Thief så sier vi jo faktisk at vi ikke er et orkester, men vi er mer som et jazzband. Jazzband? Ja, vi skal være litt sånn edgy da, ikke sant? Og tørre å legge bort notene og vise oss frem og vise personligheten enda i større grad frem da. Ja. Ja, det synes jeg er litt kult at vi tør det. Ja, jeg ser det. Fordi det er viktig med prosedyrer og regler og policies og sånne ting, men det kan også drepe litt kreativitet. Så hvis vi bare følger prosedyrer hele veien, så kan det bli litt standard og kjedelig. Ja. Så av og til kaster vi notarket, og så freestyler vi, og så gir vi de her top-notch eksklusive opplevelsene. Ja, så det er lov til å vise litt personlighet av og til. Det er superviktig. Ja. Personlighet er mye av det vi ansetter. Ja, jeg ser den. Du har jo vært, jeg vet ikke hvor lenge du har vært i Choice, men det er en god del år. Blir du intervjuet, eller blir du bare liksom til The Thief, eller sånn der, blir du bare robot, du må over ut på Tjuvholmen?
Nei, det klart, altså i Strawberry da, som det nå heter, ja. så finnes det jo ekstremt mye bra kandidater, ikke sant? Så, ja. Så man gjennom en ordentlig prosess. Det full intervju og... Ja, ja. Ja. Det det. Ja, okay. Og det tror jeg det viktig, og det klart at hvis vi skal bare basere og flytte ledere ut ifra hearsay og hva vi tror om de ulike lederne, så ja. Kan man jo gå på noen feil avgjørelser da. Ja. Så det viktig at, at man, man går gjennom den prosessen. Ja. Selv om man har et bilde av hvordan den personen er, så er det greit å få det bekreftet med noen gode intervju og kanskje noen tester da. Ja. Ja. Har kjørt dere tester dere? Sånn her, ja, ja, vi kjører det, vet du. Det full test også? Ja, ja, ja. Det er det. Ja. Det er litt spennende sted. Ja, ja, det er kjempebra. Når du hotellsjef, hvordan mål er det du på en måte jobber mot selv, og hvilke mål er det som liksom kommer fra sentralt og Strawberry og sånn? Ja, det, altså, vi har jo veldig klare mål, men, ja. Men vi får jo mål på veldig mange forskjellige parametre, eller mange forskjellige ting vi skal oppnå, mm. Om det inntekt og profit og sånne ting. Men det klart, vi har mye bærekraftsmål, ja. Fordi vi sier at vi skal passe på de ansatte, vi skal passe på gjestene, men vi skal også passe på planeten, da. Mm. Og hvis vi klarer å passe på alt det der og i tillegg tjene penger, så er det jo happy days. Ja, det er jo litt interessant på The Thief, for det er liksom high end, mm. Og så veldig mange av disse hotellene vi bor på, det er liksom et av de der bærekraftsgreiene. Det er bare ingen cleaning. Ja, riktig, ja, ja, ja. Så hvordan får du, det er jo ikke det går jo ikke hånd i hånd med high, veldig high standard. Nei da, det er sant, men samtidig så må man ta andre valg da, ja. Ikke sant? Skal denne grønnsaken være fra Litauen, eller skal de være fra en lokal bonde? Ja. Ikke sant? Og skal såpa som vi har, som er hyper eksklusiv, men den er produsert i Asia, skal vi velge den, eller skal vi ta, kanskje velge en norsk leverandør? Mm. Så vi tar jo bærekraftsvalg hver dag i alt vi gjør. Ja. Og vi kan ikke vinne alle kampene. Altså, som et hotell så er man ikke veldig... altså, vi har en påvirkning på naturen, eller på miljøet. Men da er det opp til oss å gjøre det så godt som mulig. Da. Ja. Ja. Nei, det er jo ikke et fly eller noe sånt som bare tyter ut. Nei. Men til og med de også må jo, de også gjør bevisste valg for å i hvert fall redusere det da. Ja. Så, men så jo, så bærekraft jobber vi mye med selvfølgelig, ja. Og blir målt på. Og vi har jo gjort det i mange år, men så har vi jo bare vært sånn, det har vært sånn intern rapportering. Ja. Men nå synliggjør jo vi det på vår hjemmeside. Så nå har vi jo en rating utifra forbruk. Ja. Og det står, det kan gjestene se hver dag når de går inn på Strawberry eller på vår hjemmeside. Ja, det er kult. Ja, og men det forplikter jo. Ja. Så kan ikke vi, da må vi være flinke til, med vannforbruk og energiforbruk og antall leveranser og sånne ting, ikke sant? Ja. Så det er viktige ting da. Det er positivt, tenker jeg, for da du setter med en gang du gjør det synlig, så setter du litt press på i alle fall Tone og Scandic også, mm. Og liksom, dette er det vi gjør, hva gjør dere? Ja. Det blir veldig synlig hva de gjør også. Ja, ja, mye av det vi gjør skal være, bli bransjestandard, det er sånn det skal være. Ja, men det er bra med litt konkurranse, det spisser jo alle albuer, så det, absolutt. Det er veldig bra. Mm. Hvis du skulle på en måte tenkt at du skal bli hotellsjef for det kuleste hotellet i Norge. Nå vet jeg at du kommer sikkert til å svare The Thief, for det er jo et av de kuleste i Norge. Men vi må si at du ikke kan svare The Thief. Så du mener at jeg ikke har den kuleste? Nei, jo, det er nest kuleste da. Hva har liksom vært det på en måte drømmehotellet vært hotellsjef for? Ja, her ser jeg jo noen fallgruver da, skjønner jeg. Så sitter jeg mange av mine kollegaer rundt og bare spiser ørene. Ja. Nei, for min del så er jo The Thief det kuleste hotellet. Ja. For det er jo ingen tvil om. Nei. Så det blir veldig feil med å si noe annet da. Ja. For det er det jeg mener oppriktig. Ja. Men du utfordrer meg litt, så kan jeg utfordre litt det også. Og da kan jeg si at det kuleste hotellet i Norge, og hver hotellsjef for, finns ikke enda. Ja, ja. Ja. Det kommer.
Det regner jeg med. Ja, hvor da? Nei, det vet jo ikke jeg. Jeg vet ikke, men jeg tenker at det må jo... Vi har jo sett en enorm utvikling, ikke sant? For bare for 11 år siden da, når det tid for åpnet, så var det jo ingen som var i nærheten. Ja. Vi har alltid hatt veldig klassiske, bra, gode hoteller i Oslo. Mm. Og de som fortsatt er på topp i Norge. Men den der moderne, eksklusive, litt sånn butikkaktige, har vi jo ikke sett noe av. Nå har jo liksom poppet opp flere da. Ja. Både i Oslo, men også i Norge. Så det dukker jo opp heldigvis i løpet av 10 år, så dukker det opp, skjer det ganske mye da. Ja. Så jeg regner med at de neste 10 årene at det skjer også noe veldig spennende. Så da får det være neste jobben. Ja, det er politikers svar, Robert, men det skal du få lov til. Sånn er det, vet du. Du må trå varsomt. Ja, du må trå varsomt, ja. Jeg gidder ikke å sette meg fast i salaten her, altså. Når du får tråkke i rukkolan, så må du stå stille. Ja, hvis vi hadde tatt ut den Norge da. Ut av Norge, ja. Så er det litt mer mindre minefelt for deg. Ja, det kan jeg nevne i fleng. Hva hadde vært liksom et kjempekult hotell å ha vært hotellsjef for? Jeg har vært på Kepinski i Istanbul. Ja. Og det første jeg tenkte var at her skulle jeg gjerne ha vært direktør. Ja. Mm. Siragan Palace heter det. Det er et gammelt slott. Det er et palace da. Ja, fett. Som de har gjort om til et hotell, og det er Kepinski som drifter det, men da på å ha tatt vare på bygget fra 1700-tallet, men da med i en moderne innpakning. Da. Ja. Så det er ganske, det er hot. Ja. Ja. Plaza New York? Ja, det er sånn ikonisk hotell som er en drøm, ikke sant? Som Claridge's i London og Plaza i New York. Det er jo ikonisk hotell, så det har alltid vært en drøm om å drifte et sånn type hotell. Ja. Da føler man at man er litt en annen verden da, enn det vi er her i Oslo. Ja, efter noen tid på plass. Ja, det er ikke feil. Altså. Det er ikke feil det. Bare setter på TV, ikke sant? Så det har vært artig å oppleve det også. Ja, ja, ja. Du er jo en bereist type, så hvis du på en måte skifter fra at du er hotellsjef til å være gjest, hvilken på en måte favoritthoteller er dine rundt om i verden? Nei, for meg er jo, jeg synes jo moderne, nytenkende er litt kult da. Mm. Når jeg reiser så vil jeg jo ha inspirasjon. Ja. Jeg vil jo ikke bo på hoteller som jeg har sett før, eller som jeg har opplevd før. Mm. Jeg vil oppleve noe nytt og ta meg noe tilbake da. Så du pleier ikke å bo på de samme hotellene hele tiden? Nei, jeg prøver å unngå nye. Det nye? Ja. Ja, det er litt kult da. Ja, fordi for meg så er det jo som jeg nevnte litt innledningsvis også, det er jo en livsstil også, ikke sant? Det er jo ikke bare en jobb det her. Så for meg så er det jo når jeg reiser selv om jeg er gjest, så er jeg jo ikke på jobb, men jeg tar jo med meg inspirasjon. Ja. Jeg er veldig påskrudd. Mm. Og liker jo å lære og like å være med på å utvikle ting. Så da tar jeg liksom, jeg tar ikke helt å slappe av. Nei. Når jeg er på hotell. Men så jeg prøver å oppleve litt nye ting da. Men da er det mange nye spennende hoteller som har åpnet. Ja. Men liksom skulle man nevne, så er jo Belmont hotellene veldig bra. Ja. Og så nevnte jeg jo Kepinski i Istanbul. Det er et hotell som jeg gjerne skulle ha bodd på igjen. Ja. Ja. Så det er de. Har du noen favoritthoteller i Madrid eller Barcelona eller i Spanien? Jeg skal til Madrid i sommer. Ja. Jeg driver og sourcer litt hoteller der. Så det ser spennende ut. Ja. Men i Barcelona har jeg masse, så jeg kan lage en liste til. Ja. Har du bodd på The W i Barcelona? Ja. Ja. Er det jeg aldri bodde? Er det så bra som de sier? Location er bra på sommeren. Ja. Ellers så har jeg 10 andre hoteller bør besøke. Ikke, ja. Ikke at det er noe galt med W Barcelona. Nei, for all del, altså, en kul sted. Men det finnes mer spennende properties. Ja. Har du vært mye i Dubai? Nei, jeg har ikke vært mye der. Har du bodd på Burj Al Arab? Jeg har vært bare innom, men ikke bodd. Nei. Det hadde vært litt interessant å bo der. Ja, eller ikke bodd. Bare sett om det liksom er 7 stjerner. Om det er liksom bare noe de har tatt. Jeg tror de har legget selv. De kjøpte seg et par ekstra. Fingeren ut av luft. Det var 7 stjerner. Og en eller annen prins som bare kom med 2 ekstra stjerner. Bare tok ut av lomma. Fascinerende greier. Plutselig er det ratingen har gått opp. Ja, det er bare. Og det er ingen av 6 da.
Nei, ingen av seg. Nei, det er 5 eller 7. Ja, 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 det er sånn der. Ja. Nei, det er fiffige greier altså. Ja, ja. Det er fiffige greier. Ja. På slutten av podden så pleier jeg liksom å spørre hva som er planen da, så det blir jo igjen et grave spørsmål inntil det tif. Men når kan vi, uten at du skal røpe noe, men når er dere går i gang med opppussingen og kommer til hotellet til å stenge da? Oh, ja, nei, gud, vi skal jo ikke stenge det. Nei, så det er full drift. Ja, gjestene kommer ikke til å merke det. Eller jo, det gjør de. Men ikke i form av støv og brokk. Nei. Men vi startet allerede i sommer. Altså. Ja, ok, så det er i gang allerede. Ja, men vi tar jo ikke ut noen rom i sommer, da, for vi har jo solgt da. Vi har nesten fullboka hele sommer, så vi kan ikke ta noen rom. Gratis. Ja, takk. Det er veldig bra. Ja, det er gøy. Ja. Sommer er jo den beste sesongen for det tif, da. Så, ja. Så det skulle jo bare mangle, egentlig. Men da har vi liksom barn i første etasje, da. Starter vi med i sommer, og så, for den er jo stengt, det kan vi stenge da, for da har vi jo rooftop barn, men da er det til høsten og vinteren, så det skjer, og da skal vi stå i ny drakt til neste år. Til neste sommer? Ja, eller før det. Før det også? Ja, ja. Ja, det er veldig kult altså, jeg gleder meg. Skal dere gjøre noe med spa-avdelingen? Vi har gjort litt der allerede. Har det, ja? Ja, så vi har startet allerede, så skyvstartet litt på oppussingen, men vi har gjort litt der allerede. Ja, det er kult da. Ja. Vi må stikke innom en tur, det er en stund siden jeg har vært her. Ja, det må vi gjøre. Men vi må stikke innom en tur og sjekke ut. Robert, utrolig kult å prate med deg. Utrolig kult din reise og alt dette her du har holdt på med back in the day også. Og veldig kult at du er bossen nå ute på Tjuvholmen og styrer dette her skipet med en stødig hånd. Ja. Så ønsker vi deg bare masse lykke til med alt du skal til med oppussing og ditt og datt. Og så takker vi bare masse for at du kom. Jo, det er jo en glede å være her og prate om ting jeg elsker, så det er fint. Jeg gjør det gjerne hver dag. Ja, ja. Kanskje vi skal kjøre en ny neste sommer når jeg er ferdig opp, husk. Ja, det kan vi gjøre, vet du. Da kan du fortelle alt det juicy. Ja, det kommer med masse juicy stoff og skinnjakke. Og skinnjakke, da kommer rockestjerna. Ja, det liker vi. Robert, tusen takk. Tusen takk.